Det er en historisk dag, og det er en gledens dag, og det er en sikkerhetsdag. Vi har hatt base i Banak i nord, og Bodø litt lenger sør. Og nå kommer Tromsø i midten, og det gjør det tryggere for folk som skulle oppleve UL. Tryggere for folk som er på jobb i havet og kan oppleve UL. I det hele tatt tryggere for folk. Vær så god, og gratulerer. Det er en historisk dag, og det er en gledens dag, og det er en sikkerhetsdag. Vi har hatt base i Banak i nord, og Bodø litt lenger sør. Og nå kommer Tromsø i midten, og det gjør det tryggere for folk som skulle oppleve UL. Tryggere for folk som er på jobb i havet og kan oppleve UL. I det hele tatt tryggere for folk. Vær så god, og gratulerer.